Takk, president. Som flere før meg har vært inne på, så har denne rapporten dokumentert at det er et stort potensial for reduserte ventetider ved større bruk av fritt sykehusvalg. De enkle fakta er at ventetiden i undersøkelsen er kortere for pasienter enn for pasienter behandlet ved sitt henviste sykehus i forhold til de som har valgt et sykehus aktivt. Det betyr at 70% av brukerne har ventet kortere enn de som bare fulgte det henviste tilbudet. Og blant de 30% som da hadde noe lengre ventetid, så var det fordi de la vekt på andre sider enn rask behandling, nemlig det de oppfattet som et bedre tilpasset tilbud, det de hadde hørt om kvaliteten, og dermed for sin del fant mer betryggende. Samtidig med at et flertall av brukerne oppnår raskere behandling, viser også undersøkelsen interessant nok at det ikke fortrengte pasienter som man ellers skulle tro var i konkurranse til sitt lokalsykehus. Hvilket jo var en innvending da ordningen ble diskutert i sin tid. Og slik sett så kan vi jo si at retten til fritt sykehusvalg har innfridd Stortingets forventninger i 1999 da reformen ble vedtatt. Det er knapt noen helsereform som har vært i nærheten av å innfri så mange av de gode intensjoner som Stortinget har hatt, som nettopp denne retten til fritt sykehusvalg. Større pasientinnflytelse, raskere behandlinger, kortere køer, ikke bare omfordeling av køer. Alt dette er noe spesialisthelsetjenesten burde verdsette med over 250 000 mennesker i helsekø. Likevel er det slik, at fritt sykehusvalg aldri har vært mottatt særlig entusiastisk av helseforetakene, de statlige, av sentrale helsemyndigheter, og heller, det tør jeg også si, heller ikke av departementet under denne ledelsen. Ordningen har vært for pasienter med særlig interesse for sin situasjon, og med utdannelse og andre ressurser til å gjøre noe med den, som enkelte andre talere også har vært inne på. I tillegg kan jeg si at jeg sitter med konkrete eksempler fra sykehus som også har følt konkurransen i form av valgfrihet mellom pasienter de føler de eier, og har funnet frem til behandlingstilbud etter at vedkommende pasient har antydet at man kom til å bruke valgfriheten og søke seg over til et annet sykehus. Det betyr rett og slett at denne pasienten som benyttet sin valgfrihet, fikk den altså ikke imøtekommet ved et annet sykehus, men rykket opp i køen ved det ordinære sykehuset som vedkommende sognet til skade for en annen pasient, uvitende om dette, som ikke rykket frem i køen. Dette er et av mange symptomer på at de statlige helseforetakene ikke ser seg tjent med å informere eller på annen måte bidra til at hele den samlede kapasitet i spesialisthelsetjenesten kunne ha vært utnyttet bedre og fullt ut. De ikke-statlige sykehus som har avtale med et regionalt helseforetak og dermed etter utløpet av fristen som er satt for behandling av den enkelte, de kan jo i dagens system tilby plasser til pasienter som velger dem aktivt. Men disse sykehusene melder også stadig om hvordan systemet forsinkes, obstrueres og i verste fall motarbeides. Jeg synes at departementet burde interessere seg sterkt for om ordningen blir etterlevd etter intensjonen, og det er slik sett betegnet at det er Riksrevisjonens etterkontroll som gjør at Stortinget får en sak om hvordan retten til å kunne velge sykehus fritt har utviklet seg. Riksrevisjonens arbeid med et område vil i sin natur være rettet mot fortiden. Men i Helse- og omsorgsdepartementets tilsvar til rapporten er det lite som tyder på at fritt sykehusvalg vil bli sterkere understreket som en mulighet for pasientene. Det er særlig interessant når departementet på side 15 spalte 1 nederst sier, sitat, «Departementet mener at anbefalt frist i prioriteringsveilederne ikke uten videre kan sammenlignes med den lovfestede retten som fremkommer i pasientrettighetsloven og prioriteringsforskriften. Prioriteringsveilederne inneholder anbefalinger på gruppenivå, mens pasientrettighetsloven og prioriteringsforskriften omhandler individuelle pasienters rettigheter. Individuelle forhold kan derfor tilsi at rettighetsstatus og eller frist blir annerledes for den aktuelle pasienten enn for tilstandsgruppen som pasienten tilhører.» Sitat slutt. Dette betyr oversatt til norsk dagligtale
at man ikke har noe behov for å informere om alternative behandlingssteder, så lenge man i og for seg har oversittet det man fra medisinsk synspunkt mener i og for seg anbefalesverdig. Det først når det blir farlig at man mener at pasientrettighetsloven skal tre i effekt. Det for defensivt, etter min mening, president. Dette viser etter mitt skjønn at departementet mener at fritt sykehusvalg noe som skal inntreffe dersom mangel på behandling i ferd med å overskride en forsvarlighetsgrense for pasienten. Og jeg vil igjen si at dette grensen til en motvillig holdning til fritt sykehusvalg som idé. Det nemlig ikke noe i veien for at vi allerede i dag kan informere om at andre sykehus har et tilbud for den angjeldende pasient allerede på det tidspunktet hvor man konstaterer at pasienten oppfyller kriteriene for rett til helsehjelp. Det ingen grunn til å fastholde den praksis som gjør at disse informasjonene først kommer når fristbruddet et faktum. Jeg tør også minne om at i denne sal så ble det nedstemt et Dokument 8-forslag, nummer 158 for forrige sesjon, fra representantene Bent Høie, Sonja Sjøli og meg selv. Og ellers så har disse gode ideene, som nettopp går ut på tidligere informasjon i sykdomsforløpet, ikke vunnet gjenklang i departementet under den nåværende ledelsen. Og hvis man tenker litt videre, så det heller ikke noe i veien for at man fra systemet om at pasienter først kan velge fritt mellom landets sykehus som subsidiær ordning, så kan man også tenke seg at den ble introdusert som en primærordning, hvor alle sykehus som tilfredsstilte godkjente krav kunne være med og gi tilbud som pasientene kunne orientere seg om før de ble for dårlige og før de ble for svekkede til å ha glede av en slik rettighet.